La oss komme oss tilbake på veien. Så, dere kommer til å le av dette. Ro dere ned. Men det er akkurat som historien. En tannløs gammel gubbe kan spise hjernen min. Gummel, vær så snill, ro deg ned. Det er nok ingenting. Richard, hvorfor er motoren full av marshmallows? Nicole, jeg tror du mener bagasjerommet. Ok, dette skal ikke få ødelegge vår familietur. Her, det er et verksted en mil retning nord. Richard, gå og hent hjelp. Greit, jeg skal gå når marshmallowen er ferdig. Takk for hjelpen. Jeg skal likt å være på ferie, vet du. Richard, du har ikke en jobb. Du er alltid på ferie. Far, fant du et verksted? Nei, jeg trodde det er noe galt med kompasset. Richard, vis meg den. Det er en klokke. Du har fulgt den i sirkler i 12 timer. Jeg er så dehydrert at jeg ikke engang kan gråte. Det går greit. Solen går ned. Det blir snart mørkt. Akkurat i tide til å bli spist levende. Langt hjemmefra, eller? Det går bra. Han er ikke tannløs. Tusen takk, men vi har GPS-navigering. Jeg bare bruker telefonen min. Du kan prøve å ringe til hjelp, men du får ikke noen. Det er ikke signal her. Vær så snill og unnskyld meg et sekund. Jeg lurer på om du kanskje kan hjelpe oss, kan du det? Selvfølgelig, men vi bør gå snart. Vi vil ikke gå glipp av middagen. Ok, han er tannløs nå. På tiden med panikk. Barn, slutt å stirre på han. Men mor, det er han fra historien. Nei, ikke vær dumme. Tusen takk igjen. Dette er veldig snilt av deg. Ikke tenk på meg. Jeg bare jobber opp appetitten min. Vi blir dyttet mot vår død. Veldig, veldig sakte. Hør her, bare fordi han matcher historien jeg fant på, så betyr jo ikke det at han er en gærning. Selv om han har, åpenbart, du vet, utfordrende tannstilling. Og uansett, jeg blir veldig overrasket om vi ender opp på en nedlagt bensin. Har du sett på maken? Sonja! Ankommet reisemålet. Virkelig bor han i en bensinstasjon. Det er bare en avlivelse. Nei, overdrivelse. Utryddelse. Jeg mener en tilfeldighet. Hva med at dere strekker på beina deres? Jeg vil ikke det her, dude. Ikke jeg heller. Vi bør dekke hverandre. Det var mye bedre. Den der ser ut som den er sint på oss begge samtidig. Han har stoppet ut alle dyrene sine og moren sin. Mor, vi må dra ifra nå! Ja, angående det. Tydeligvis er motoren karamellisert. Aha, karamellisert. Han kan ikke fikse det. Vi sitter fast her. Men de gode nyhetene er, han sier han vil ha oss til middag. Kan dere slutte å skrike hvert 5. minutt? Faktisk så driver vi med stillskriking. Vi må spare stemmebåndet til han når han spiser oss! Dere gutter er latterlige. Skremmer dere selv med nedlatende antakelser om folk på landet? Storhjerne, for en så liten kropp. Jeg liker det. Vi må dra fra nå! Greit, det holder! Jeg får bare 5 dager fri på 1 år. Vi har allerede kastet bort jula, da du dekket huset med piska krem i stedet for falsk snø. God jul! Hvor mye krem spiste du? Så var det nyttårsaften. Vær forsiktig, Richard. Og din mors besøk. Etter at du har kjørt meg til kjøpesenteret, går du til butikken og kjøper en mellom til meg. Ikke for hard, ikke for myk, så plukker du meg opp 2:30. Ikke kom for sent, jeg har en avtale 3:00 i skjønnhetssalongen. Og så som du ser ut, kunne du trengt en avtale selv. Og ikke la oss glemme Halloween. Knaske eller knep! Richard? Det er noen flytende i lungene mine.